Nå skal vi snakke om noe som i hvert fall jeg er veldig glad i, og det er bedding. Beddingen har blitt kjempevanlig for folk å bruke som går med pulk på vinterfjellet. Kommer i veldig mange forskjellige farger og fasonger. Noen er også vanntette. Akkurat den modellen her fra fjellpulken, den har veldig mye bells and whistles, og så det er veldig mye ekstra lommer og så videre, men prinsippet med beddingene er akkurat det samme på alle sammen. Det er rett og slett en stor pølse, hvor du legger liggeunderlaget opp i beddingen. Så her har vi et oppblåsbart liggeunderlag, som er ferdig blåst opp. Jeg har dette lett tilgjengelig hvis jeg vil bruke det i løpet av dagen. Det også legger jeg under beddingen før jeg legger meg på den. Så når jeg har satt opp teltet her nå, sånn som dette, så kan jeg ta med meg hele denne pølsa her, hele denne blå lomma, tar jeg med inn i teltet. Her har jeg ferdig liggeunderlag. Jeg har soveposen klar, hodetelefoner, boka mi, tannbørsten, alt ligger klart, alt jeg trenger. Mange benytter seg også av disse i forhold til nød. Altså hvis det nå skulle skje noe, en katastrofe eller jeg virkelig måtte finne nødlig kjapt, så kan jeg jo i prinsippet legge meg ned i beddingen sånn som den er. Altså jeg kan legge den ved siden av, legge meg inn, jeg kan til og med lokke inn glidelåsen i verste fall. Jeg vil jo snø ned da, så jeg vil ikke anbefale det, men det gjør jo også at man er litt, man er et skritt nærmere hvis man virkelig får panikk og er nødt til å søke nødlig. Helt supert, sånn som i snøhula. Da kan man også, når man legger seg nedi, noen velger å brette den helt ut. Jeg synes det er veldig ordentlig å legge duken over meg. Jeg åpner glidelåsen, men jeg legger beddingduken over soveposen. Sånn at i snøhula, hvis det drypper litt fra tak og sånn, så holder jeg i hvert fall soveposen helt tørr og fri for snø da, i løpet av natta. Den beddingen her, som flere andre beddinger, blant annet fra fjellpulken har, den har også en sittefunksjon. Så jeg har muligheten med disse spilene som er her, så kan jeg stramme til, sånn at når jeg legger meg inn i soveposen, så kan jeg lage en stol ut av beddingen da. Kjempedeilig å ha i teltet, og det forenkler veldig når du kommer til leir og skal inn og legge deg. Pulken kan stå ute over natta. Her har jeg alt jeg trenger. Da håper jeg du ble litt klokere. Jeg kan i hvert fall veldig varmt anbefale bedding til vintertur. Likte du denne videoen? Gi oss en tommel opp. Har du lyst til å se flere videoer med tips og råd om friluftsliv? Abonner på kanalen vår.